Hei alle sammen, og velkommen til dette webinaret som skal handle om fremtiden av kunstig intelligens, AI. Det er veldig spennende. Jeg gleder meg til å høre litt om det, for jeg er rett og slett har ingen anelse på hvordan dette fungerer. Så, og jeg ser at det er både gründere og andre offentlige ansatte faktisk som har meldt seg på dette kurset i dag, så det er tydelig at det er flere som tenker at det er lurt å få med seg litt hva dette er for noe fremover. Så da vil jeg ønske Mikael Larsen velkommen, som han jobber til daglig i BK Grafisk, har tidligere også holdt kurs for oss. Han ikke gamle karen, men vi fyller han for en kursholder. Det veldig, veldig bra. Så, hei Mikael. Hallo, hallo. Takk. Takk for de fine ordene. Det her tror jeg blir kjempebra i dag. Å holde dette. Det blir en slags en minikurs, fordi kunstig intelligens så bredt spekter at vi må jo bare prøve å ha det vi klarer nå på en times, litt av en times tid. Så jeg har satt sammen en liten presentasjon som inneholder det mest relevante per i dag. Fordi det endrer seg ganske fort i det markedet her, så i morgen kan det plutselig være noe helt nytt. Vi kan jo starte. Dette kurs med Start i Vestfold, med samarbeid med BK. Det blir litt kunstig intelligens, AI som man liker å kalle det. Man har ofte en hektisk hverdag når man jobber. Det går på mange arbeidsoppgaver. Noen jobber mye med dokumenter. Man skriver lange referat. Man skriver masse tekst som egentlig kan bli automatisert nå med kunstig intelligens. Du får kanskje masse sms'er og e-poster hver dag om jobb eller andre relaterte ting som kan bli automatisert. Hvis du kjenner deg igjen litt i den hverdagen og føler at du har lyst til å gjøre litt mindre av det du ikke føler deg så gøy, så tror jeg kunstig intelligens kan hjelpe deg veldig mye i den prosessen. Før vi starter, så skal vi da, vi tar og minimere den, så har vi noen nøkkelbegreper innenfor denne verden. Det AI, algoritme, autonom, chatbot og datamining, som jeg tenkte de viktigste i dette webinaret. AI står jo egentlig veldig enkelt for artificial intelligence, eller kunstig intelligens. Det går jo på at det en slags modell under hele denne teknologien som baserer seg på ting fra internettet, og egentlig basert på det de som har utviklet den har satt den til å gjøre. En slags robot av et slag. Algoritmen går på det vi ser nå i forskjellige sosiale medier, mest TikTok, Facebook og Instagram, at en algoritme tilpasser innholdet slik at det passer til oss. Men det kan også kunstig intelligens hjelpe med, og det baserer seg på en algoritme på hvordan ting fungerer. Så det jo en rekke, hva kan man si, metoder eller regler da, som sier at maskinen skal gjøre ditt og datt, modellen skal basere seg på det og det, for å være enkelt sagt. Så går vi over til autonom. Det har kanskje mange her hørt fra før. Det egentlig når noe kan gjøres automatisk uten hjelp av menneskelige innvendinger. Det det vi ser mye av nå i denne verden, at du mater den kunstige intelligensen med innhold, og så spytter den ut det den har klart å finne rundt det innholdet du har gitt den. Så for eksempel det program vi kommer til å prate mye om ChatGPT, som utviklet av noe som heter OpenAI. Og det baserer seg på det vi gir den, altså informasjonen vi gir, baserer den seg på at vi gir noe ut, noe mer avansert. Da. Chatbotter tror jeg mesteparten i dette webinaret har vært i kontakt med. Det jo ofte en maskin du kan prate med, eller en modell som basert på det nettsiden eller den spesifikke nettbutikken selger, da. For eksempel. Hvis man går inn på Elkjøp, så har de nå lansert en chatbot som de helst vil at du skal prate med før du prater med et menneske, for å minske belastningen. Og det jo for å kutte kostnader og for å gjøre det enklere for kunden å få et svar raskere.
Det også noe vi kaller datamining, og det her egentlig en kunstig intelligens, det det man basert på, det at den alltid henter ut de nyeste data, og leser av internettet, hva, hvis du spør hvor ligger New York, så vil jo den hente informasjon fra internettet, eller fra der den har blitt fortalt til å hente informasjon, analysere det, og gi deg et litt annerledes svar enn det den leser direkte fra nett, sånn at ikke bli helt plagiat, men lærer seg. Det en slags analysering i hele denne prosessen med kunstig intelligens, og hvor den plasserer data. Så, og, men ikke, den ser noe annet enn det du får ut, da. For å alltid forbedre seg og bygge på. Så det bygger alltid på en slags modell i grunnbasen. Akkurat som et hus, så det en grunnmur. Det må en AI ha for å kunne fungere godt nok. Her kommer vi inn i ChatGPT. Det det første verktøyet og det mest kjente vi kommer til å prate om i dag. Det baserer seg jo på tekst og hjelper deg med dokumenter og forskjellige ting. Og kan svare på spørsmål og egentlig alt du måtte ha rundt ting du kan finne på internett. Og det som viktig å bemerke seg at de som lanserte det her vi kaller ChatGPT, de har også lansert nå en app på telefoner. Jeg tror iPhone også litt usikker om det Android, men du kan nå laste ned i Norge og få svar direkte i lomma helt gratis med en brukerkonto. Det blir egentlig, og nå skal jeg ta, vi kan ta et eksempel. Vi har innholdsgenerering på denne plattformen her. Det viktigste den gjør er jo å basere seg på et input. Hvis vi kaller input, det spørsmålet du stiller. De baserer seg på de nøkkelordene i den setningen du skriver, til å finne svaret til det spørsmålet du har, eller for å lære seg videre til neste person som spør den. Så alltid på en viktig, det viktig å gi detaljerte spørsmål, hvis du ønsker detaljerte svar. Ofte så er de her trent på ulike modeller. ChatGPT har tre forskjellige modeller tilgjengelig for alle sammen. En koster, men det fordi de alltid bygger på nye ting i utviklingstiden bak det her. Så de må alltid, akkurat som en oppdatering på telefonen, så må de oppdatere denne modellen til å kunne svare på det siste og utvikle seg med for eksempel i bilder og forskjellige ting. Da. En ting før vi begynner å ta dette verktøyet i bruk, før jeg begynner å vise dere, så er det viktig å vite at det har litt begrenset kunnskap. Det kan ikke hente ting eller begrenset kunnskap om ting etter 2021. Så nye hendelser vil den ikke alltid være kunne oppdatert om. Så det er litt, der må man egentlig bare teste seg fram. Det kommer alltid oppdateringer, og det er en lære stadig vekk. Så det er, men trygt sagt så er det kun før 2021 den kan mest om hendelser for det. Hvis vi tar her, og så går jeg ut av presentasjonen, så går vi på ChatGPT. Dette er jo nettsiden hvor man tar i bruk denne tekstmodellen da, som de har bygget. Her har vi noen eksempler. Vi har litt om hva den klarer å gjøre. Den gjør er jo at den husker det du har sagt tidligere i en samtale med den. Så hvis du sitter og prater om hvordan man lager skolebrød, så husker den det, og så kan den basere seg på det og gi deg riktig svar, uten at du må stille spørsmålet helt på nytt. Den svarer ikke på upassende innhold og sånne ting. Den er trent opp til å, det kan være på grunn av kriminalitet og slike saker. Og den lar deg på en måte følge den selv opp da, til å lære akkurat det som stemmer. Men som de sier her, det er ikke, den kan begrense ting om ting etter 2021. En ting der som er fint, i hvert fall når du har den her på telefonen, så kan du ta den med deg overalt. Et spørsmål, hvis man skal finne en dagligdags ting, hvis vi spør en ting, hvordan baker man skolebrød, det er jo mer et sånn kjøkkenspørsmål, hvis man lurer på noe. Stiller du den spørsmålet, så bygger den på ingrediensene på dataen hentet fra nettet.
og så gir deg et svar som litt mer detaljert enn det kun det den leser. Så den vil fortelle deg hvordan, den forteller deg ingredienser, og den forteller deg at det kan være litt morsomt og deilig opplevelse å lage skolebrød. Det er en AI utvikler seg stadig vekk, så å tro at den står helt stille, det stemmer ikke. Den vil alltid kunne svare forskjellig, og alltid gi deg forskjellig output, eller forskjellige svar på det du spør da. Her for eksempel det, nå spørte vi, hvordan baker man skolebrød, så oppsummerer den. Her har vi en fremgangsmåte, ingredienser og en liten oppsummering. En sak med ChatGPT som mange kanskje har lest om i VG, er jo at det blir brukt i skolesammenheng til å svare på oppgaver og eksamener og forskjellige ting. Og det er jo et problem som vi kommer til å prate om senere, da, rundt etikken og personvern og sånn, ved å bruke disse programmene og plattformene. Fordi når du skriver inn en beskjed her, så betyr det at du deler den informasjonen med denne modellen, og du deler slik at du kan, at de kan bruke det til å trene opp, da, til å bli bedre på å svare. Så jeg ville ikke anbefalt å putte noen sensitiv informasjon inn i de her forskjellige verktøyene enda, helt til de har noen klare personvernsregler, da. Her var hvordan man baker skolebrød. Man kan stille en enda mer avanserte ting. Hvis man er litt i teknologiverden og trenger en kode, da, så kan man stille spørsmål. Hvis man bygger en nettside, eller hvordan lager man en WordPress-nettside, da stiller vi inn det. Så nå skal vi teste også den oppfølgingsfunksjonen på at den husker det vi stilte den tidligere. Nå lager den svaret mitt, hvordan lager man en WordPress-nettside. Da går den steg for steg, skaffer et webhotell, installerer programvaren, konfigurerer det og tilpasser design og slik, skal vi se. Nå lager den bare. Den kan noen ganger gi litt mer informasjon enn det du ønsker, men da er det bare å filtrere ut det man ikke trenger. Og man kan mate med informasjon. Omformulere den teksten, omformulere den, gjør litt og datt. Nå ble den ferdig, fikk en liten gjennomgang. Den stoppet midt i, men da kan man bare fortsette hvis man ønsker det, hvis det mer relevant. Og så stiller vi da et oppfølgingsspørsmål. Nå har vi spurt hvordan lager man en WordPress-nettside. Det er greit. Så kan jeg spørre hvordan installerer man et tema? Fordi når man ofte i WordPress så bruker man temaer. Da henter den. Da husker den at vi prater om WordPress. Og viser den frem trinnene for å installere et WordPress-tema. Enkelt og greit. Hvis det er spørsmål underveis, så tar jeg stopper midt i presentasjonen for å se gjennom chatten. Det er det som er så fint. Hvis det hadde vært en modell hvor du bare må skrive inn det samme spørsmålet og legge på litt til, det var fryktelig vanskelig. Men her kan man huske, og den lager chattene dine i forskjellige lister nedover her. De lagres under kontoen din da, i skyen, så det er tilgjengelig på mobil og tilgjengelig på PC. Her starter vi, og har fulgt den opp. Så blir det et slags dokument da. Noe som kan være litt morsomt da, det er jo, man har lest at AI og sånn blir brukt i forskjellige sammenhenger i rettssystemet, hjemme, på skolen, på jobb, og så kan hjelpe deg med å for eksempel lage personvernerklæring og sånne ting, men da vil jeg nok anbefale at en jurist ser over det etter den har laget det, for sikkert skyld. Det er ikke alt den gir helt riktig informasjon, og den er trent opp på forskjellige ting, så det kan være at du ikke får svar på akkurat det spørsmålet du ønsker. Men det er en testprosess. Vi kan jo spørre det her. Hvis vi starter en ny chat, så er den helt fra bunnen av. Litt relevant. Ja. Det er noen som har noen spørsmål der. Jeg vet ikke om du skal ta de løsene, eller om du skal ta de helt avslutningsvis, ja. Ja, spør det. Jeg kan ta det nå. Jeg ser det er relevant til ChatGPT her, så det er
Jeg ser et spørsmål kommer dere inn på hvordan man kan få tale på video omgjort til skrevet tekst? Jeg har noen eksempelverktøy der. Da tenker du kanskje på å gi subtitles til automatisk subtitles eller undertekster, da, basert på det som blir sagt i video. Det har jeg et eksempel på. Det kan jeg vise etterpå. Kan man få god hjelp av dette verktøyet til å kode hjemmesider i HTML, CSS, JavaScript og React.js? Ja, jeg ville nok ikke basert meg helt på bunnen av for å bygge en nettside i ren kode av ChatGPT. Men jeg ville brukt den til å spørre om den kan gi meg kodesnippets eller kodeutdrag hvis du skal lage forskjellige deler av nettsiden. Man kan spørre da, irrelevant til det spørsmålet, når vi stiller ChatGPT, kan du skrive en kodesnippet for et anmeldelsesystem i HTML, så kan vi se hva han svarer. Men nå ber jeg om å skrive meg en kodeutdrag av hvordan man lager et anmeldelsesystem i HTML-kodespråket. Så lager han en HTML-fil her, basert på det vi ga den. Vi kunne skrevet mye mer detaljert, og da ville den gitt et mer detaljert kodesnippet. Dette er egentlig veldig enkelt og greit. Nå genererer den alt. Så det her. Og så beskriver den de forskjellige feltene underveis, og forklarer hva den gjør, denne funksjonen. Så det programmet her blir brukt veldig mye i kodesammenhengen nå, for å hjelpe å fjerne den prosessen der du må finne de her tingene på nett. Og du kan spare masse tid med å bare gengenerere det til deg. Her har vi en detaljert et anmeldelsesystem, veldig enkelt, som man kan bygge videre på i kodespråk og HTML. Skal vi se her. Ja. Dette flere spørsmål, bare. Tenk på å tale i ferdiglaget video kommer ut i tekst. Jeg kan vise et eksempelverktøy her som jeg noen ganger har brukt. Det heter Weed. Man kan jo bruke Adobe-programmene, men man kan også bruke noe som heter Weed.io. Her har de, vi kan vise et eksempel da, hvis jeg lukker inn. Men gjennom Weed.io så laster du opp filmen eller materialet. Så får du inkludert noen sånne subtitle-tekster, og da vil du ha muligheten til å kopiere den teksten og rette på. Selv om du ikke skal bruke det i videoen, så kan du bare kopiere det over til et Word-dokument, og så gjøre noen små manuelle rettinger. Jeg ville skrevet ned weed.io hvis du vil ha det automatisert, at du ikke trenger å sitte og tekste videoene, men også at du kan få teksten i ren tekst. Da. Funker det på norsk da? Det funker på norsk, så lenge videoen også er på norsk, så er det. Jeg har testet på noen små snutter som jeg har laget på TikTok og sånn, og det funket veldig bra. Hvis det er dialekt, så kan det være litt problemer, men da kan du gjøre endringene direkte i verktøyet. Her har du jo priser. Det er egentlig veldig. Her har du for eksempel i gratis versjon for 30 minutter av subtitles per måned. 14,40, det er mer enn det. Og så går det videre. Og så kan du eksportere det i forskjellige sånne filer og filformater for det. Det er anbefalt. Se her. Vi kan jo gå videre. Bruksområdet på ChatGPT. Det kan være å skrive en nyhetsartikkel for en nettside eller firma dere driver eller jobber for. Vi har gjort det nå på BK, her jeg jobber. Hvordan man lager en trykklar fil. Vi gjorde justeringer, fordi alt informasjonen var kanskje ikke detaljert eller god nok for at vi skulle publisere, så vi fikk de som kan det her da, på huset til å se over. Vi gjorde noen justeringer og publiserte. Egentlig veldig enkelt og greit. Den gir deg nøkkelord, den kan hjelpe deg med å komme høyt opp organisk på Google, hvis du vil bli mer synlig på nett da, den nettsiden dere har.
også et bruksområde med koding som vi akkurat gjorde, at den kan generere ulike koder, for eksempel når du blir anmeldelsesystem, men kan også generere i forskjellige språk. Du må bare maten med informasjon. Det verste som skjer at du ikke får akkurat det du ønsker, men du må spille om på noen ord da, til å bytte om. Og det brukt i chatbotter nå til dags for å svare kundene sine spørsmål og slippe den menneskelige kontakten. Men det litt ish-ish fra firma til hvordan det fungerer. Posten har også tatt det i bruk nå, chatbot. De prøver å gå vekk fra menneskelig, litt mer at det automatisert på generelle spørsmål. Jeg kan altså vise hvordan en sånn chatbot, de fleste har vel vært borte det. Hvis vi går på posten, for eksempel, så har vi jo den chatbobla nedi her. Hvor en chatbot, det kan være bygget opp på en AI-modell, eller så kan det være bygget opp på en, bare på å svare på spesifikke nøkkelord, brukeren spør da. Hvor er pakken din, for eksempel? Ja, sånne ting. Så svarer den. Så sånne ting har blitt veldig populært, og en stor business nå i de siste årene, å kunne ha det på nettsiden. Det er liksom en must for mange nettbutikker. Markedet konkurrerer. AI, det er veldig etterlengta. Det er en slags hype akkurat nå. Microsoft har investert milliarder i de som har laget det tekstprogrammet vi brukte akkurat, ChatGPT, som så utviklet OpenAI, heter de, og basert i USA. OpenAI, eller det verktøyet, var jo grunnlagt med Elon Musk og en som heter Sam Altman i 2015, og så gikk Elon Musk ut etter hvert, litt konflikt. Men ChatGPT er vel et av de som startet det. Denne hypen rundt kunstig intelligens i markedet, og har gjort at den holder seg, så det kommer nok til å bli mer og mer utviklet de neste månedene, og de neste årene, så tror jeg vi kommer til å se en stor økning. Midjourney, som genererer bilder som vi skal inn på, og Adobe har lansert et verktøy som heter Firefly. Det var en av starterne, og Midjourney var jo starteren til AI-bildeskapen. Det er at du skriver litt tekst, så kommer du seg i bildet, og er ute på 0,9, så du kan bruke det overalt. Og jeg drev det av et uavhengig selskap i San Francisco. Så det er litt konkurranse i markedet. Det går veldig på å få den brukermassen, og det er jo veldig stor brukermasse. Og de vil ikke prise seg for høyt på brukerne heller, for at alle skal bli tilgjengelig. Vi kommer inn på litt av hvor skummelt det kan være senere i presentasjonen. Kommer AI på sosiale medier. Det er jo allerede på en måte i alle sosiale medier som de fleste er borte i. Vi har det jo på en måte i TikTok. Vi har det på Facebook og Instagram. Fordi algoritmen er basert på en slags modell. Så lærer seg at du liker ditt, og den andre liker datt. Og da ser de forskjellige ting. Så på TikTok for eksempel er et godt eksempel på at du ser helt forskjellige ting. Fra mobil til mobil. Fordi folk søker på forskjellige ting, og de ser. Hvis du ser på en video i 5 sekunder, og en annen i 2, så vil den huske at du så på den i 5 sekunder, men glemme den i 2 sekunder. Så det er en modell som kan være litt skummel. Et spørsmål, kan man risikere å chatte med en chatbot i Facebook eller Instagram, dersom man ikke kjenner brukeren? For eksempel i forbindelse med reklame. Selve brukerne på de Facebook og Instagram, det kan også være chatbots som de har brukt. Det er mye spam på Facebook og Instagram per dag, så det kan være chatbots som er programmert til å skrive, eller så kan det være mennesker som, mest sannsynlig mennesker som sitter bak de kontoene. Men i reklame på Facebook og sånn, så har det blitt mer og mer at kunden eller besøkende skal kunne trykke på spørsmålene, og så får de et automatisk svar da. Det meste i den forbindelsen du beskriver, så kan en chatbot komme med at du posten eller Elkjøp reklamerer på Facebook med et bilde, så klikker du deg inn, og så blir du tatt til chatboten eller
at den kommer en sånn notification i hjørnet da, et varsel, at noen vil prate med deg. Men det ikke noe direkte i de programmene som brukes sånn hjem. Da har vi, det er allerede i sosiale medier. Jeg tror det, i fremtiden så er de her punktene noe jeg tror som kommer til å skje, og ting som blir brukt i dag. Det er jo fjerne sensitivt eller upassende innhold, så ikke jeg skal være på plattformer. Kjenne igjen merkevarer og logoer i innhold på bilder og sånn. Bli trent opp til det. At de tilpasser annonsene mer mot forbrukeren, det gjør de allerede i dag. Men at det kommer til å bli intensivt i fremtiden. Og tilpasse innhold i feeden din mer målrettet mot det du søker og gjør. Det er en sånn skummel utvikling, sier mange, og det sier jo Elon Musk og de som har vært med på den prosessen, at de vil bremse det litt. Fordi dersom alle får tilgang til det, så kan det bli brukt i onde hensikter. Og det kan gå virkelig galt, fordi du må sette et par regler for disse modellene. Og hvis det ikke blir satt riktige regler, så kan det generere feil innhold og få feil personer. Så det er litt skummel ting. Nå har vi gått mest fra tekst, og vi pratet mye om tekst. Men det er også AI og kunstig intelligens er en veldig stor del i bilder. Det er mye nå på stokk-nettsider. Da ser man mye AI-bilder. Blir det en egen seksjon for det? Og så er det et par spørsmål man kan stille seg om det blir realistisk. Om det kan brukes i sånn kommersielle sammenhenger. Og hvem av disse bildegenereringsplattformene er best til hva? Hvem er det som passer deg? De jeg kommer til å prate om er jo Midjourney og Adobe Firefly. Adobe har laget en som ble lansert nå for noen uker siden, en måned til. Og de har litt forskjellige brukstilpassninger. Midjourney har startet det hele, vil jeg si. De var en av de første og jobbet med det ganske lenge før Adobe begynte. De har, hvis du tar i bruk Midjourney, så har de en commercial license som gir deg tilgang til å bruke det på alle plattformer og i kommersiell sammenheng. Så du betaler på en av de betalte medlemskapene. Start på $10 i måneden. Det koster deg ikke gratis. Det kan generere noen gratis bilder, men ikke mange. Lagre alle bildene i skyen. Jeg gir veldig detaljert basert på input eller det du mater den da. Så her må man være veldig nøye med å mate riktig for at det skal bli bra. Firefly er jo kun for personlig bruk nå. Alle bildene blir tagget med et ikon i de venstre hjørne. Det er ikke for kommersiell bruk. Det er gratis for alle brukere som bruker Adobe. Trenger ikke å ha betalt heller, tror jeg. Det lager ikke bildene dine, så de må du laste ned som PNG eller JPEG selv til dataen. Men det er mindre detaljert, og det er basert på Adobe Stock, altså stokk-nettsiden til Adobe. Så du vil ikke ha samme mulighetene som du har i Midjourney. Midjourney henter litt fra internettet, litt overalt. Hvis du ønsker veldig detaljerte, fotorealistiske bilder, og har lyst til å teste litt mer avansert, så er Midjourney valget for deg. Hvis du er en nybegynner i denne verden, og bare har lyst til å generere litt, og har lyst på, du tenker, de beste kvalitetene, eller de mest detaljerte, så vil jeg starte med Adobe Firefly, og så godt til Midjourney. Det er noe med å teste ut og se om det er for deg, og om dere kan bruke det i noen sammenhenger. Til og med Midjourney kan lage konsepter til logoer, og ja, hjelpe med mye grafisk. Den vil nok aldri bytte ut de grafiske designerne, men det vil jo være et hjelpeverktøy. Så det er veldig viktig å jobbe med de her verktøyene, og ikke det her skal vi ikke røre, fordi det her er ikke bra, og det kan bytte oss ut, fordi da vil det bytte deg ut, hvis du ikke klarer å jobbe med det. Adobe Firefly. Vi kan ta en titt. Det der. Vi åpner. Jo. Da går man på Google. Firefly. Søker Adobe Firefly. Da er det øverste alternativet. Så går man på Explore Firefly. Så er vi her. Og her er det forskjellige muligheter. Her har de text to image. Og da kan man generative fill, som vi kaller det. Den er også kommet til Photoshop. Så om noen av dere bruker Photoshop, så må dere bare teste det ut. Den er i beta-versjonen.
og teksteffekter. Kan vise. Vi kan ta først start på generative fill da. Jeg har satt opp et eksempel i Photoshop. Så der. Her har vi bilder av et campfire eller et bål, så kan si det. Og la oss si at vi har lyst til å utvide bildet, gjøre det større og ha litt mer detaljer. Så det man kan gjøre, de som er litt kjent i Photoshop, da utvider vi arbeidsområdet, altså gjør bilderammen større. Legger til litt øverst og nederst. Sånn. Da har vi litt mer å gå på. Det her. Og vi har lyst til å gjøre det litt større i bredden. Så her har vi et hvitt område. Vi sier at det her har vi lyst til å gjøre litt større og utvide. Da har vi noe som er generativt fyll. Godt. Så kan vi enten si at vi har lyst på, liksom, her har vi trær som mer forest, eller mer, her må vi skrive på engelsk da. Eller om vi bare vil la den generere noe, basert på det den tenker. Vi kan skrive more, add more forest, og da trykker vi generere. Det den gjør, den henter detaljer fra bilder vi har der, og den henter detaljer fra utenom i Adobe Stock, og sier, dette bildet må vi slå sammen, og gjøre enda bedre. Men utenom man ser det helt. Det er hva den gir oss. Det var kanskje litt dårlig eksempel, det der. Men, vi prøver på nytt. Nå tar vi at den tenker, hva det kan være. Nå henter den kun detaljer fra eksisterende bilder for å bygge på det. Hva er bygden på bildet? Uten at man kanskje ser den endringen hvis man ikke visste om det. Men vi kan ta resten av bildet da, og si at vi skal bare skrive ut denne rammen her. Trykker vi på generativ fil og generer. Vi ser hva vi får resten av bildet nå. Nå vil vi kanskje lage mer sand, og lage en slags slutt i bildet. Og alt dette blir lagt om til forskjellige lag i Photoshop. Denne var nok den beste vi fikk. Nå har vi fylt ut ganske mye av det bildet som egentlig ikke var fylt ut. Og så sier vi at vi har det her også fylt ut. Så vi ser hvordan sluttbildet blir. Dette er egentlig ganske revolusjonerende teknologi. Det ble lansert for ikke så lenge siden, for noen uker siden i Photoshop. Dette er en beta-versjon, så jeg må laste den separat. Og den kan fylle på hvilket som helst bilde i informasjon. Sånn, for eksempel, så får man tre eksempler på hvordan man vil ha det. Det ble kanskje det beste. Så vi startet med et hvitt lerret, så gikk vi over til det her, som ser ut som det der. Det eksporterer som en bildefil. Der er bildet vårt. Helt fint. Det er bygd på av AI forlenget, uten at vi måtte være der for å ta mer av bildet. Her kan man generere masse. Her velger du bare bildet i Photoshop. Bruk det her generativ fill, så må du skru av. Sånn var originalbildet. Så gikk det til der, der og der. Denne teknologien er nok noe av det mest avanserte for folk innenfor grafisk, men også de som fotograferer og skal drive på med det. Jeg anbefaler å sjekke ut Adobe Photoshop Beta. Den kan man laste ned på Adobe-programmene. Det er Firefly. Dette er bildet som er generert av Midjourney. Ganske detaljert. Her har jeg skrevet inn noe tekst, skrevet at det skal være detaljert, brukt en linse på et kamera rundt den, skrevet det. Så har det blitt veldig detaljert, nå har jeg zoomet det veldig inn, men sånne bilder kan man generere. Sånne bilder kan man generere, dette er ikke tatt av et kamera, dette er generert helt av AI. Det blir detaljerte og nesten fotorealistiske bilder ved å bruke dette, som alltid lærer seg opp. Ganske utrolig. Dette er Midjourney, så dette er ganske litt mer detaljert.
Så når jeg ser på Adobe Firefly, det et bilde av Adobe Firefly. Her ser man også ganske detaljert, men kanskje ikke samme detaljnivå på de to. Adobe Firefly er gratis, mens Midjourney koster, og det jo de utviklingsmulighetene. Her også et bilde av Adobe Firefly. Her litt mer animert. Det skaper en slags animert effekt på bildet. Det man kan generere hva som helst. Du må bare gi den riktig input. Nei, bildene er ikke eksisterende personer. Den henter detaljer av de forskjellige. Jeg skal se. Jeg skal vise deg her. Hvis vi går på Midjourney, så går vi på hva folk har generert. Så kan vi se her at det en sånn community showcase, og her alt de har generert gjennom det her verktøyet. Så du kan få veldig realistiske bilder, og her ser man hva de har skrevet. Her ser man beauty traced in neon light, og da kan man kopiere det og få et helt annet bilde igjen basert på det. Her en kort. Her kan man få generere masse kule, realistiske bilder og lage forskjellige ting. For eksempel, dette kunne vært perfekt hvis du skulle laget en bok og hadde trengt illustrasjoner eller bilder. Og kan du kan plassere inn et bilde du vil ha som referanse, og så kan den bygge seg på det da. Altså bruke det som en slags inspirasjon til noe annet du skal generere. Det burde finnes verktøy som avslører virtuelle / genererte bilder. Ja, det er det på en måte. Det har vært veldig i media i det siste, fordi noen av de her bildene ser så realistiske ut, og også ekte ut, at man ikke klarer å skille. Og det under utvikling, fordi det noen detaljnivåer, og det noen ting kunstig intelligens ikke klarer å finne ut om det ekte, nei, eller sånn, klarer å lage da, for eksempel hender, sliter den veldig med i noen scenarier. Jeg har litt flere. Og så er det noe med når du eksporterer disse bildene, at noe av den dataen som kommer når du eksporterer, den avslører kanskje om det et generert bilde. For noen ganger, hvis du tar et bilde, så linker jeg de filene at det tatt der og der. Ja. Betyr dette at man ikke trenger modeller til bildene? Det kan bety det. Du får ikke helt den der, hvis du zoomer inn på mange av disse bildene, så spørs det veldig på hvilken størrelse og detaljnivå, men i fremtiden så tror jeg du kan bytte ut litt. Du kan også i noen programmer få de til å ha på ting, og du kan dekorere hus nå med kunstig intelligens. At den gir deg forslag til der skal sofaen være, der skal temaen være. Det er nok, jeg ville nok fortsatt hatt modeller hvis det var et produkt du skal selge, men det er kommet til den veien at det er vanskelig å se forskjell. Da. Du kan få de til å ha på ditt og datt, og du må bare gi den riktig input og bruke andre verktøy til å bygge på det bildet. Bildene som genereres i Midjourney er 100% lovlig å bruke kommersielt, for eksempel i kampanjer på Somi. Ja, de har, jeg skal vise det her, de har, jeg skal bare inn her, jeg kan vise prisene, for hvis du betaler så får du tilgang til det vi kaller commercial license. Her er prisene da, månedlig, på Midjourney, den på 30 er nok brukt av de fleste. Du får general commercial terms for det. Og så har man spørsmål her. Du må bare lese gjennom terms of service på, de har en detaljert liste med det her. Hvor du kan bruke det og sånn. Du kan bruke det i de fleste sammenhenger kommersielt. Men det noen ting som ikke tillater seg. Da vil jeg bare gå inn på nettsiden deres. Og sjekket her. Her står det, how does commercial use work? Hvis du har abonnert på et vilksomhet tidspunkt, så er du fri til å bruke bildene i nesten vilksomhet måte du ønsker. For flere detaljer, se vår brukervilkår.
Så det du kan nesten, det kan du ikke med Adobe Firefly for eksempel. Så Midjourney også mer detaljert, og du kan bruke kommersielt. Hender det også vanskelig å tegne og male? Ja, det er akkurat det AI-en kan slite veldig med, det er hender. Så det ikke, her har han klart det ganske greit. Det er noen ting man kan se at det generert av AI. Og se på hvordan den tenker at det skal være. Vi kan ta... Det var det Generative Fill som vi testet ut nå, med å fylle ut. Her har de hatt det i midten, og så har de fylt ut det på siden. Da. Så anbefaler hvis dere har noen grafiske designer i bedriften, eller å få dem til å sjekke det, eller sjekke det ut selv. Det kan ikke være ekspert heller til å gjøre det. Eleven Labs, ganske skummelt program, vært litt i media. Eleven Labs gir deg tilgang til å klone stemmene til folk innenfor kunstig intelligens. Der betaler du noen priser for å kunne laste opp en fil, og så snakker den ut. Da kan man skrive en tekst den skal si. Skal det her. Jeg er usikker på hva jeg deler lyd, men jeg ville sjekke ut Eleven Labs hvis du interessert i å prøve å klone stemmer og sånt. Det litt regulert det her. Her skriver man skriver inn tekst som den skal si. Så hvis du har et lydklipp av noen, det funker bare på de her språkene nå, men det kommer flere. Hvis du har lydklipp av noen, så kan du få den lydklippen lastet opp din plattform her. Skriver du inn at den skal si noe, så bruker den lydklippen til å kopiere det som lydfilen har, så stemmenivået. Så justerer litt på det. Da kan man ha forskjellige stemmer eller laste opp i egen. Det er litt sånn, der har de jobbet lenge med, og det er under utvikling. Alt sånn AI er fortsatt under utvikling, men spennende. Jeg kan få Mereto til å sende en e-post etter foredraget til kursstøtteren om linker til disse forskjellige plattformene, og hva de gjør. Da vi etikken bak å bruke kunstig intelligens. Man kan stille deg spørsmålet, utvikler det seg for raskt? Konsekvensen av en rask utvikling innenfor kunstig intelligens kan være ille. Det kan være at man mister litt kontrollen, fordi den alltid lærer seg opp på nye ting. Den jo på en måte koblet til internettet. Skal det være regler og lover angående det her? Og så er det litt på hvordan skal det være markert at det generert av AI og sånne ting. Det er alle vil jo bruke det til gode hensikter, men det er også kriminelle som kan ta det i bruk i ulovlige sammenhenger. Bare for å si det igjen, med tanke på personvern, så all data som blir matet inn i ChatGPT blir brukt til forskning og opplæring av modellen. Så det er ikke lurt å legge inn sensitiv informasjon med. Hvis du ikke føler at du kan dele det med andre. Vi har hatt to artikler, her er vi Tech og NRK. Der er Elon Musk og han som var med å grunne Apple. De har sittet ut om hvert om at de utvikler seg for raskt, og ønsker en pause på flere 5-6 måneder i det her. Det blir for tilgjengelig på åpenheten. Det er det som har vært problemet i det siste. Så er det masse AI-verktøy der ute. Et lite søk på Google, så har du funnet det. Har du Edge, som jeg bruker, så har man AI-verktøy i høyre side der. Den får jeg ikke bruke nå, for jeg deler skjerm. Men den kan trykke på og stille spørsmål direkte i nettleseren. Det er som om du skulle ha spørsmål, hvordan lager du ditt, hvordan har du datt. Og et enkelt søk på Google AI Tools, da vil du finne en hel liste med AI-verktøy som passer til det dere jobber med. Jobber her for eksempel.
du mer fan av Windows Bing's løsning fremfor OpenAI, ser at du bruker Edge, så hvis vi Google kommer og ser. Ja, Google jobber også med en som heter Bard. Bard. Det Google sin, den har ikke kommet til Europa enda, men den, alle utvikler vi nå en egen sånn AI-løsning. Det blir veldig populært. Men jeg liker best ChatGPT, bare fordi det lagres enkelt og greit. Og Bing slash Microsoft Edge sin løsning, den går på poeng. Og litt, noen ganger, eller det bildegenereringen som går poeng, på poeng, men chatten, den litt virgen, synes jeg, for ChatGPT. Så jeg personlig bruker mest ChatGPT og Midjourney til bilder. Det er litt passer forskjellige folk basert på hva de trenger. Hvis det flere spørsmål, så jeg bare spør i chat. Så var det var egentlig det for det her foredraget. Jeg har ingen problem med den, så får du kose deg resten av dagen. Det var det om kunstig intelligens. Man kan prate om det i timesvis, men det er noe med en balanse at det ikke blir for kjedelig, men også at dere har tid til å utforske det selv. Det den beste måten man lærer å teste det selv. Så jeg må bare si takk for tiden, og takk til Start i Vestfold for muligheten. Det blir morsomt å se om mange her tar i bruk kunstig intelligens fremover. Så er det bare å sende meg e-post, ringe eller legge meg til på LinkedIn om dere har spørsmål, og det er positivt litt her og der om noen ting.